Jeg begynte min utdannelse med å ta fagbrev som industrimekaniker, og så bygde jeg videre på det med en bachelor i maskiningeniør. Og nå holder jeg på med en sveiseingeniørutdannelse på UiA, som er en videreutdanning som jeg tar via jobben. Jeg så at jeg trengte den kompetansen og trengte den kunnskapen for å kunne gjøre jobben. Så da var det bare å hive seg rundt og ta den utdannelsen, for jeg trengte den kunnskapen for å kunne gjøre prosjektene mine nå. For på Nikkelverket så er de veldig opptatt av å ha kompetansen blant sine egne. Så det er fullt mulig å få, i hvert fall, søke støtte fra arbeidsgiver. Vi har variert med forelesere, så det er veldig fint. Vi har gjesteforelesere som kommer inn og forteller om sine fagfelt. Så det er på en måte, vi er borti mange forskjellige mennesker. Så når jeg er ferdig med den utdannelsen som jeg holder på med nå, så har jeg lyst til å ta en master for å få enda mer forståelse og enda dypere forståelse i det jeg har vært innom nå.